Hei, jeg heter Kristin og jobber på Oljemuseet og skal fortelle om Ekofisk i utstillingen vår. Den 25. oktober i fjor så var Ekofisk akkurat 50 år. Og Ekofisk det er det eldste og et av de største olje- og gassfeltene på norsk sokkel. Og da laget vi en utstilling. Den heter da «Funnene som forandret Norge». Og vi laget en nettside som heter Industriminne Ekofisk, der vi har samlet mange historier. I utstillingen der er det satt opp grønne piler som viser hvor vi kan gå for å finne steder i utstillingen som forteller om Ekofisk. Og så er det noen grønne prikker der vi stopper opp. Her er det en stor grønn prikk, og det var her det begynte på Ekofisk. For det sies at denne borekronen her var den som fant Ekofisk for 50 år siden. Og da boret den ned til 3000 meter under havbunnen, og der traff han på et kalkreservoar, altså krittreservoar, med store mengder med olje og gass. Ekofisk det viste seg å være kjempestort. De kaller et felt som har 500 millioner fat olje for en elefant, og Ekofisk har 10 elefanter. Her var plattformen som de boret fra, det er Ocean Viking. Og her er litt av oljen som de fant for 50 år siden. Kan du tenke så spennende det var for de som jobbet ombord når de begynte å sprute opp olje? Da samlet de kopper og kar, hadde jeg nær sagt, i byssen. Til og med brennevinsflasker ombord ble fylt med olje og tatt med hjem da. Og denne her, sirupsflasken, den havnet da til slutt på Oljemuseet. Vi har Ekofisk-ting utenfor Oljemuseet også, og dette er en av de. Og det har med den tidlige Ekofisk-historien å gjøre, for dette her er et juletre, eller et ventiltre, som sto på havbunnen ved siden av Gulf Tide, som var den første produksjonsplattformen. Og dette juletreet det ble brukt da til å stenge og åpne for produksjonen. Og da måtte dykkere ned på 60 meters dybde og skru på dette hjulet her for å så åpne og stenge. Gulf Tide produserte fra 1971 til 1974 som prøveproduksjon. Og etter det så kom de faste plattformene på plass. Og den første det var Ekofisk 24A, som var en stålplattform. Og etter hvert så kom alle disse plattformene her og dannet en helt liten landsby på Ekofisk. På et kart på industriminneplanen der kan vi se hvordan utbyggingen på Ekofisk har skjedd fra år til år. Og på kartet så ser vi at noen installasjoner er gule. Det er sånn som er under bygging, så blir de grønne når de er ferdige og kommer i produksjon. Og så blir de grå når de blir tatt vekk. For når vi kom frem til 1998, så ble det bestemt at Ekofisk skulle fornyes. Og i alt har blitt 14 plattformer har blitt fjernet fra Ekofisk etter den tid. Og så har det kommet nye plattformer i sving, som dere kan se på denne filmen. Men Ekofisk har ikke bare vært oppturer.
Faktisk noen av de mest kjente ulykkene som har skjedd på norsk sokkel, skjedd nettopp på Ekofisk. Og det skal vi ikke glemme. Den mest kjente er jo Alexander Kielland-ulykken, der 123 mennesker mistet livet. Det har en egen utstilling på Norsk Oljemuseum, som jeg ikke skal si så mye om nå. Men så er det også Bravo-utblåsningen, som skjedde i 1977. Det er også en kjent ulykke. Og hva skyldtes den? Var det virkelig denne lille ventilen her som var skyld i hele ulykken? Den 22. april 1977 klokken 10 om kvelden, da skjedde det. Da skjedde utblåsningen. Olje og gass strømmet fritt ut i Nordsjøen fra Ekofisk 24B. Og det var den verste utblåsningen i norsk historie, og Norge kom i sentrum for verdens oppmerksomhet. Da var det blant annet Red Deer, som vi kjenner, som hadde med sin tang. Dette er også en gjenstand fra Bravo-utblåsningen, denne tangen til Red Deer Company, som antagelig var med på å stenge ventilene, sånn at utblåsningen ble stoppet. Heldigvis så lærte vi mye av denne og andre ulykker som har gjort at oljevirksomheten har blitt sikrere i ettertid. Så dette er noen av de historiene som vi forteller om i Ekofisk-løypen vår. Kom gjerne til museet og se resten av Ekofisk-løypen. Følg de grønne pilene. Eller du kan sitte hjemme i stuen og se på PC-en din eller telefonen og lese og se film fra alle historiene som ligger på Industriminnet Ekofisk. Takk for nå.